Hver notatblokk i OneNote har en papirkurv hvor slettede inndelinger og sider blir liggende i 60 dager. For å gjenopprette en slettet side eller inndeling, kan jeg gå til kategorien Logg, velge papirkurv for notatblokk. Og her ligger de slettede inndelingene og sidene. Da kan jeg høyreklikke på en side, velge Flytt eller Kopier. Og velge hvilken notatblokk og inndeling den skal flyttes til, og klikke Flytt. Så plasseres da den gjenopprettede siden i den valgte inndelingen.